Natt til 8. november 2018 kolliderte KNM Helge Ingstad med tankskipet Sola TS. Sammenstøtet påførte fregatten en skade på 46 meter. Flere systemer inne i fartøyet ble ødelagt eller degradert. Få sekunder etter kollisjonen mistet fregatten all strømtilførsel i ca. 10 sekunder. Dette medførte at mange av systemene sluttet å fungere og måtte startes opp igjen. Mannskapet på broen oppfattet at de mistet kontroll på fremdrift og styring. Etter 10 minutter grunnstøtte fregatten. 6 timer senere lå den delvis under vann. Statens havarikommisjon har nå konkludert med hva som var medvirkende faktorer til grunnstøtingen, og at KNM Helge Ingstad senere sank. Undersøkelsen vår viser at ulykka skyldes en rekke ulike faktorer. Kollisjonen resulterte i en betydelig skade på fartøyet utover designkriteriet. Besetningen befant seg i en dramatisk og uoversiktlig situasjon, noe som førte til et høyt stressnivå. Besetningen manglet tilstrekkelig grunnlag for å vurdere tiltak som kunne ha forhindret forlis, og de manglet nødvendig kompetanse til å benytte de verktøyene som kunne ha vært til hjelp. Etter kollisjonen måtte besetningen på bro fokusere på å forstå hva som hadde skjedd og hva som lå foran dem. Samtidig som de forgjeves forsøkte å få kontroll på instrumenter og samband på bro. Da de etter hvert oppdaget grunnstøtingsfaren, var det for sent. 10 minutter etter kollisjonen grunnstøtte KNM Helge Ingstad. Besetningens oppøving manglet viktige elementer. Det var satt av for lite tid og ressurser til å øve på komplekse havariscenarier. Besetningen hadde derfor ikke tilstrekkelige forutsetninger for å kunne håndtere situasjonen de sto i ulykkesnatten. Sjøforsvaret sørget ikke for at besetningen oppfylte viktige forutsetninger i bemanningskonseptet. Konseptet var basert på en minimumsbesetning og stilte høye krav til både kompetanse og erfaring. Dette utgjør en sårbarhet for sikker drift av fregattene. Sentralt i skipet lå maskinkontrollrommet. Her kunne mannskapet styre fremdriftslinjene og ror dersom dette ikke lot seg gjøre fra broen. En tredje mulighet var å nødstyre rorene direkte fra styremaskinrommet. Mannskapet på bro opplevde at sambandsløsningene mellom dem og resten av fartøyet ikke fungerte. De klarte derfor ikke å formidle utfordringene de hadde med fremdrift og styring fra broen. Havarikommisjonens rapport viser imidlertid at flere av sambandsløsningene ombord fungerte. Undersøkelsene viser at det også var mulig å styre rorene fra bro etter kollisjonen, men dette ble ikke oppfattet av besetningen. Klokka 04.11.16 gikk KNM Helge Ingstad på grunn. Det medførte at en større del av skaden i skutesiden kom under vannlinjen, og at fartøyet ble raskere fylt med vann. Stabilitetskalkulatoren ombord var ikke godkjent for bruk, og ble derfor aldri benyttet til å vurdere stabilitet og overlevelsesevne. Beslutningsstøtten for besetningen var derfor begrenset til et lite egnet skadediagram. Helt siden fregattene ble levert, har det vært kjent i Sjøforsvaret at stabilitetskalkulatoren ikke fungerte tilfredsstillende for besetningen. Dersom denne hadde vært i bruk, og besetningen hadde hatt jevnlig trening i å bruke den, ville dette kunne gitt dem en visshet i at fartøy ville overleve skadene. I tillegg ville den kunne gitt dem informasjon om hvilke tiltak de kunne iverksette for å ivareta fartøyets stabilitet. Havarikommisjonen konkluderer også med at Sjøforsvaret og Forsvarsmateriell kjente til flere avvik på fregattene, uten at disse ble tilstrekkelig utbedret. Flere av avvikene hadde direkte påvirkning på hendelsesforløpet for KNM Helge Ingstad. Dette er et opptak fra fregattens lensesystem ulykkesnatten. Besetningen hadde store utfordringer med å forstå hvorfor de ikke fikk lensesystemet til å fungere, og det ble ikke oppnådd effektiv lensing ombord. Klokka 04.51 meldte KNM Helge Ingstad at 127 av de 137 besetningsmedlemmene skulle evakuere fartøyet. Blant flere ble ledelsen igjen på broen halvannen time til. Fartøyets dører, luker og andre åpninger som var forutsatt lukka for å ivareta stabilitet og flyteevne, var ikke stengt ned ved evakuering. Våre beregninger har vist at en nedstengning kunne forhindre at KNM Helge Ingstad forliste.
Undersøkelsen har også vist at Forsvaret ikke har klart å etablere en systemisk tilnærming for å lære av uønskede hendelser. Verken Sjøforsvaret eller Forsvarsmateriell har hatt tilstrekkelig kunnskap om hvilken betydning kjente tekniske avvik kunne ha på sikker drift av fregattene. Det har vært for dårlig oppfølging av utvikling og oppdatering av fregattens tekniske dokumentasjon. Organiseringen av skipssikkerheten i forsvarssektoren fremstår som fragmentert og uoversiktlig, og uten en helhetlig tilsynsordning. Det har heller ikke vært balanse mellom oppgaver og ressurser knyttet til teknisk drift av fregatten. Slepebåter ble etter hvert instruert til å skyve fregatten opp mot land. Sjøforsvarets krisestab på land hadde ikke tilstrekkelig kompetanse innen stabilitet. De manglet også oversikt over hva som hadde blitt gjort av nedstenging ombord. Cirka klokka 10.30 får KNM Helge Ingstad kraftig slagside. Senere synker den. Basert på denne undersøkelsen har Statens havarikommisjon fremmet 28 sikkerhetstilrådninger med hensikt om å forbedre sjøsikkerheten. Dette er noen av dem. Forsvarsdepartementet må sikre at sektoren får klare juridiske rammevilkår, slik at skipssikkerheten ivaretas. Dette inkluderer å sørge for klare myndighetsforhold uten rolleblanding og en helhetlig og uavhengig tilsynsfunksjon for sjømilitær virksomhet. Forsvarsmateriell må sikre riktig prioritering for å oppnå balanse mellom oppgaver og ressurser knyttet til teknisk drift av fregattene. Forsvaret må etablere mekanismer for at læring fra uønskede hendelser og ulykker gir organisatorisk læring, samt sikre Sjøforsvaret bedre systemunderstøttelse i driften av fregattene. Sjøforsvaret må gjennomgå og risikovurdere bemanningskonseptet for fregattene, samt tydeliggjøre forutsetningene i konseptet og hvordan disse skal følges opp. Sjøforsvaret må evaluere og gjennomføre tiltak innen eget trenings- og øvelsesprogram for å sikre fregattbesetningens forutsetninger for å håndtere komplekse havariscenarier. Tiltak må gjennomføres som sikrer driftsansvarlig for fregattene oversikt over risikobildet ved alle avvik som påvirker sikker drift. Forsvarets materielltilsyn må gjennomføre tilsyn med forsvarsmateriell og sjøforsvaret for å oppnå sikker drift og operering av fregattene ved å sikre varig god konfigurasjonsstyring og oppdatert teknisk dokumentasjon.